kultur. I dag skal vi snakke om noen viktige begreper for kulturforståelse. Dynamisk kulturforståelse, beskrivende kulturforståelse og normativ kulturforståelse. I tillegg skal vi gå inn på etnosentrisme og kulturrelativisme. 3 kultursyn først: dynamisk, beskrivende og normativ kulturforståelse. Dynamisk kulturforståelse handler om samspillet mellom mennesker, og det vil si hvordan mennesker kommuniserer med hverandre, snakker, kler seg, mimikk, bevegelser, blikk, hårfrisyrer, dialekt, språk osv. Og at dette endrer seg da, i møte med nye kulturer. I den dynamiske kulturforståelsen har det ikke like mye å si hvilken gruppe eller kultur partene kommer fra, men at partene, altså de ulike kulturene, forandrer seg i møte med nye kulturer. For eksempel urfolk forandrer seg i møte med den moderne verden. Innvandrere som kommer til Norge forandrer seg i forhold til møte med den norske kulturen, tar etter norske skikker, men beholder kanskje litt av sin egen kultur i tillegg, og får en sammensmeltning. En ny kulturforståelse, altså et nytt, de har da gjennomgått en dynamisk endring av sin egen kultur, som kan være både på godt og vondt. En beskrivende kulturforståelse beskriver ulike menneskelige aktiviteter eller livsformer. Poenget er at den ikke skal felle noen dom over kulturelle aktiviteter, men beskrive den mest mulig uten fordommer, enten man synes det er bra eller dårlig, enten man liker det eller ikke. Og det beskrivende kulturbegrepet, det brukes stadig i dag. En normativ kulturforståelse, der setter man sin egen kultur som målestokk for andres kultur, og da bestemmer hva som er bra og dårlig i forhold til kultur, for eksempel i forhold til kunstnerisk kvalitet. Da snakker man gjerne om at noe er bedre enn andre. I gamle dager snakket man om at opera og klassisk musikk ble sett på som finkultur og det beste, mens jazz og populærmusikk var ukultur og ikke fullt så bra. Kulturinstitusjoner i dag deler ut stipender og midler til kunstnere, og er med på å bestemme hva som er bra og hva som er dårlig kunst, og da setter de også en målestokk for hva som er god type kunst. 2 andre inndelinger av kulturbegrepet er det kulturrelativistiske og det etnosentriske begrepet. Etnosentrisk kulturbegrep er at man regner seg selv og sine egne verdier, eller sin egen gruppes livsførsel, som bedre enn andres, og bruker sine egne verdier som målestokk for å vurdere andre. Ordet etnosentrisme er satt sammen av det greske ordet etnos, som betyr folk, og det latinske ordet sentrum, som betyr midtpunkt. Altså, ordet etnosentrisme betyr at man setter seg selv i midtpunkt for folket. Det er en alminnelig oppfatning i de fleste kulturer å regne sin egen kultur som den beste, den mest avanserte, den naturligste og den riktigste. Kulturrelativisme, det er en holdning som innebærer at vi strever etter å trenge bak for de ytre forskjellene for å forstå den andres kultur. Man skal ikke dømme andre kulturer ut fra denne holdningen, men bare observere og beskrive og være mest mulig nøytral. Dette kultursynet kan oppfattes som likegyldig når enkelte kulturer utfører holdninger som er skadelige for mennesker, for eksempel enkebrenning i India. Etter en ren kulturrelativistisk oppfatning, for eksempel enkebrenning som nå er forbudt, men likevel praktisert enkelte steder i India, kvinnelig omskjæring som er svært utbredt i deler av Afrika, og provosert abort som praktisert i vårt eget land. At har man en sånn kulturrelativistisk oppfatning, så har man heller ikke noe trang til å gå inn og ordne opp og stoppe det man mener er galt. En blanding av etnosentrisme og kulturrelativisme er kanskje det man bør etterstrebe. Ikke være alt for sette seg selv alt for mye i fokus, sin egen kultur, men forstå litt, og kanskje, men også ha et beina på godt plan på jorden, og tenke hva er bra for menneskene i forhold til når man går over grensen, og hva skader andre, så bør man kanskje gå inn og protestere litt.